Så et tradisjonelt gjerde, det henvender seg til synsansen til dyret. Når dyret ser gjerdet, så snur det. Mens vår gjerdeløsning, den henvender seg til dyret sin hørsel. Så når dyret hører en lyd, så vet det at da skal det snu. Man produserer kjøtt og melk i mye større grad på naturens ressurser, der ressursene faktisk er tilgjengelige. Den interessen vi opplever, den tror jeg nok er et resultat av at innovasjon innen beitebruk, det har vært omtrent fraværende siden steinalderen bortimot. Og når vi nå kommer med en løsning som er så enkel i bruk, og som er digital, så blir det en sånn, det snur opp ned på hele måten å tenke beitebruk på. Å få dette her til å fungere rundt halsen på dyr, kanskje 365 dager i året, kanskje 5, 6, 7, 8 år på rad, det krever en robust løsning. Og det er jeg helt sikker på at det har vært en stor fordel for Norfund å utvikle dette i Norge. Det er et miljø for å drive med landbruksteknologi i Norge, og vi opplever at bøndene er veldig endringsvillige. De tør å ta i bruk ny teknologi, og de har vært med Norfund fra dag 1 og sett at denne løsningen har så stort potensial at dette blir en del av fremtiden.